Du må like å lage mat, du må kjenne etter at du har lyst til å skape, at det skal være estetisk fint, smak godt. Du må elske å lage mat. Da får du det til. Hvis du liker å ha selskap, så kan du drive en kafé. Et godt selskap der, alt i orden, pent og rent til gjestene kommer. Du må få folk til å føle seg velkommen inn, det er litt av nøkkelen. Vi tilbyr hjemmelaget mat, ekte mat som vi lager selv. På jordbærpikevis. Vi legger så mye vekt på akkurat det, og så får du den tilbakemeldingen. Vi har fine retter når vi serverer, og vi dander og ordner, og når gjesten sier «Åh, det var fint!» Det står godt ut. Det gjør meg stolt. Jeg heter Anita, og er daglig leder på jordbærpikene Byhaven.